meg skje. Hukken ikke nei, og snu oss omkring. Danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg av hjertet alle gode ting. Og si meg så, hva vil du mer? Gratulerer. And thank you so much for having us, and also we're playing a volleyball game at school.